Men nå håper jeg at lyden er med oss da. Ok, nå har dere fått også den, altså i frontet ligger det også en detaljert forklaring på akkurat denne oppgaven her, under løsninger på eksamensoppgaven. Og den har dere da nå fått. Som sagt, den er nå merverdiundervisning til å begynne med her, er relativt uproblematisk, for at det er ikke noe avsatt utbytte, en sånn typisk ting å se etter ved oppkjøpet. Bokført egenkapital er lett å finne, så merverdiundervisningen er relativt enkel, den så vi litt på. Så er det spørsmål om beregn AS Holding sin overskuddsandel på investeringer i AST for 2013 etter egenkapitalmetoden. Nå er det jo sånn da at en investering, altså egenkapitalmetoden, der skal du på en måte ta din andel av resultatet, men du skal også ta hensyn til og korrigere for, det står konkret i lova. Skal vi se. I paragraf 5.17 så står det at vurderingen etter egenkapitalmetoden innebærer at investeringen skal vurderes til en regnskapspliktig andel av egenkapitalen, og resultatandelen skal inntektsføres eller kostnadsføres. På kjøpstidspunktet skal investeringen vurderes til anskaffelseskost. Resultatandelen fratrukket utdelingen fra selskapet skal tillegges investeringen av balansen. Ved beregning av resultatandelen skal det tas hensyn til mer eller mindre verdier på kjøpstidspunktet og interngevinster. Ok, en måte å gjøre dette på da, det er å ta den tradisjonelle resultatfordelingen. Altså, hvor du, sant? Resultatfordeling, som vi har... 5.17. Siste del av oss der, siste settingen der, står det at du skal hensyn til merverdier i oppkjøpet når du beregner resultatandelen. Og det vi kan gjøre her da, det er å... ta en sånn tradisjonell resultatfordeling, nemlig årsresultat. Vi har årsresultat i P på 6200. Men nå trenger vi i grunn kun en kolonne som innebærer 40% av den. Og det er jo da 2480. Pluss hadde vi merverdi på, og det er meravskrivning. Meravskrivning, merverdi, den var jo på totalnivå 300, for det var merverdi på 3000 som deltes på 10. Av det så er da, og det skal trekkes fra, og det er da andelen her blir 120. Og så korrigerer vi da for USA-skatt på forrige. På forrige, og det er 33,6, nei, jeg vet ikke, husker ikke hva det ble her, jo, 84 blir det ikke, og her blir det 33,6. Og så var det goodwill, det står at vi skal hensyn til merverdier i forbindelse med oppkjøpet, sant? Resultatandelen fratrukket utdelingen skal tillegges investering i balansen. Ved beregning av resultatandelen skal det hensyn tas hensyn til mer eller mindre verdier på kjøpstidspunktet og interngevinster. Kommer tilbake til akkurat det. Ok, da har vi også avskrivning, goodwill. Og den var 243,2. Der må vi jo ta hele greia. Goodwillen var jo 1216. Og deler dere det på 5 år? Ja, så får dere 243,2. Da får vi 2150,4. Ok. Og dette er... Har gjort det her, så er du ganske... Vil jeg påstå at du... Ta det enkle først. Å komme seg hit er relativt enkelt. Hvordan gjør du dette på T-konto? Jo, i resultatregnskapet så har du altså en post som heter... Altså ikke utbytte sånn, ikke tenk svart på det enda, andel av resultat i T. Og det er en, hva slags inntekt er det, andel av resultat i T? Er det en driftsinntekt? Nei, det går under finansinntekt.
Alltså det är en finansintäkt. Fin intäkt. Okej, okay. Och där har vi beräknat 2150,4. 2150,4. Så har vi alltså i balansen en konto som heter aktier i T. Vad står det på den konton från förr? Jo, vad det vi köpte aktierna för? Hur mycket var det? 3500? Nej. 5000 var det. Så från förr står det där 5000. Det står från förr. Vi må nu öka den med 2150,4. Men så står det i lova i näst sista setningen. Alltså detta utgångspunkten, sant? Detta nummer 1 eller A kan gå och kolla den. Men så står det alltså i lova att resultatandelen fratrukket utdelningen från sällskapet ska tilläggas investeringsbalansen. Det vill säga att det utbyte vi mottar det blir en utbytefordring. Så det vi ska motta utbyte, alltså 40% av 3000, det drar vi ut där och för hit istället. Och det där är i alla fall en, har du gjort det så långt så vill du i alla fall ha det på en CETB eller något sånt, C plus på en OK. Men det är en liten ting till här som ofta glömmes, eller som gärna glömmes då. Det är nämligen upplysningar här må vi också hänsyn ta. För det står i lova i 517 hänsyn tatt värdier på uppköpstidspunkter. Köpstidpunkter och interna vinster. Här står det i löpet av 2013 har holding sålt vara till T för 4000. Hela varutrattiet låg på lager hos T per 31/12. AS Holding hade en bokfört gevinst vid salget på 1 miljon. Det vill si att här är den vart en, alltså poängen är att det vart en intern gevinst i holding på 1 miljon och den interna vinsten 40% av den må vi då tillbakaföra. 40% av den må tillbakaföras. Och ska vi se. Ja, nu tror jag. Visst du kan se nå ja, i det utdelade lösningen fram med där, den utvida. Så har jag satt detta här upp lite mindre här tror jag. Av gevinst, alltså det är en intern gevinst som också måste korrigeras. Det, alltså det är, jag tror det var ganska få som såg det där alltså. Men det, den gevinsten här 40% av den må tillbakaföras. Alltså visst det här var ett koncernregnskap så vill ju den vart tagit med en uppställning här sånt. Intern gevinst då tar ju dock rätt det vart i koncern och fördela med 100% och 40%. Och det samma gäller här, du må egentligen i den resultatbeskrivningen här ta egentligen tillbakaföring av intern gevinst. Tillbakaföring av intern gevinst. Den är egentligen 1 miljon och andelen i din andel då i dotterbolaget är 400. Resten av interngevinsten är 600. Det tillhör det ligger ju egentligen på de andra ägarna i T, alltså den 60%. Men du måste reducera för den också, trekka från den interngevinsten och så skatteeffekten den på 112 och så får du då att du måste göra följande. Du må ta 400 som egentligen urealiserad vinst här. Ja. Ja, jag kan kanske bara visa det här på en det jag fick utdelat.
Du tar reducerer driftsinntektene med 400, tar skatteeffekten av det, 112, og da får du en reduksjon totalt sett på 288. Jeg kan godt vise det her, altså salgsinntekten. En endring ut av skatt av det er 112. Netto av de to der, 288. Skal vi se, 288 går da til reduksjonen her oppe. Går da til reduksjon av aksjer i drift. Ok, og så hvis du da ser her nå, etter at dette her gjort, så får du da et nytt resultat på, eller korreksjonene dine er til sammen på 1862,4. Altså hvis du tar den minus den pluss den, så ser du at totalt sett så har du da skal vi se, vi må ha to konti her så. Bare flytte opp her for å få en litt bedre plass. Saksinntekta 400, endring USA skatt 112, motpost 288 der. Og så er poenget da at i sum nå så har du forbedret resultatet med 1862,4. Bare sier at summen 1862,4. Det vil si at du skal da fordele 1862,4 til fond for vurderingsforskjeller og til annen EK. Annen kapital. Og poenget er at av dem 1862 så kan da utbyttedelen, det som har gått til utbytte, bokføres mot annen kapital. Unnskyld, var feil der borte. 1200, mens resten 662,4 går til fond for vurderingsforskjeller. Altså av det, av resultatkorreksjonene du har gjort til sammen forbedring på 1862,4, så skal det som tilsvarer utbytte gå til annen kapital, og resten skal gå til fond for vurderingsforskjeller. Kan noen nå regne ut for meg hva blir bokført verdi av den aksjeinvesteringen her? Det kan jeg regne ut selv egentlig. Bokført verdi av den aksjeinvesteringen blir 5662,4. Hvis dere summerer her, UB. Hva var anskaffelseskostnaden på de aksjene? 5000. Ser dere at vi har økt aksjene med 662, nøyaktig tilsvarende fond for vurderingsforskjeller. Det er det som er på en måte fasiten. Økningen der oppe gjenspeiles i fond for vurderingsforskjeller. Helt symmetri der. Og det er ikke et fritt fond, det er et bundet fond. Men altså, jeg tror altså, de aller fleste, det de gjorde var å glemme den gevinsten og korrigere for den interne gevinsten som du har på grunn av den interne opplysningen. Og det er ikke noe stor sak det, men det, du må nok ha gjort det for å få en A på det delspørsmålet, da, for å si det sånn. Men det er jo kommet langt på vei hvis du har klart å gjort den posteringen her, 2 millioner der, opp der, 2 millioner først opp hit, og så reklassifiserer du utbytte hit ned. Så er i grunnen en god del av dette gjort. Og det står jo også i løsningsforslaget at det også er pluss til de studenter som nevner disponeringen. En meget god besvarelse viser også avsetning til fond for vurderingsforskjeller. Det er noe her vi har gjort da. Ok, så er det. Vi skal slutte kvart på nå, så skal vi få lunsj, bare så det er sagt. Så
videre oppgaver, så bytter vi litt opplegg her og sier at det snakk om konsern i stedet. Og da blir det samme merverdianalysen, men nå med 80% i stedet for 40%. Samme merverdianalysen. Og så har vi da fått informasjon om første året etter fusjonen. Første året etter fusjonen. Og for øvrig, ingen tilleggsbelysninger. Hva slags korreksjoner må vi da gjøre? Jo, avskrivning merverdi. Avskrivning på goodwill. Og den interne gevinsten på 1000. Den interne gevinsten på 1000. Det kan godt hende det var en del som da kanskje glemte den interne gevinsten når de gjennomførte innkapitalmetoden her. Og så kom de på det når de skulle begynne å gjøre konsernregnskapet. Søren, den interne gevinsten må også inn her. Og så kommer de kanskje på de 400 her. Ikke vet de. Skjønner dere? På en måte, når du da begynner og skal gjøre dette her for konsernnivå, så kanskje du kommer på den interne gevinsten. Hvis dere da ser på det utdelte utvidet løsningsforslaget som jeg nevnte, så har dere først da merverdianalysen her. Den ikke noe komplisert, den jo egentlig utrolig enkel da, i og med at det kun en merverdi. Og så har jeg da satt opp her den resultatfordelingen som jeg kaller det, sant? Det tar kjenner dere til, måten jeg gjør det på. Og da er det her nå, avskrivning merverdi, som vi også har bak med her. Usatt skatt på den, avskrivning goodwill, og så kommer den interngevinsten. Sant? Da kommer du på, oi, søren, den skulle vi kanskje ha tatt med oss under innkapitalmetoden, ja, den interngevinsten. Men bare 40% av den. Og den må også beregne usatt skatt på, og så har du da resultatfordelingen her. Og så sier da utbytte, fordeling. Konsernresultatet vet de skal bli 11,436. Og det har de da, men poenget her er vel at det spørres det kun etter balanse. Utarbeid konsernbalanse, ja. Ser dere det? Det spørres ikke etter resultatregnskap. Beklager, men du får ikke noe tilleggspoenger med for å da sette opp resultatregnskapet. Du får ikke trekk her, men du bruker innmari mye unødvendig tid. Og i og med at det her står kun konsernbalanse, så trenger du ikke sette opp resultatet. Men du må jo beregne resultatet. Det vil si at du trenger ikke å sette opp resultatet, men du må jo gjøre beregningen av den jeg har gjort her, for å finne resultatet. For å nemlig kunne beregne egenkapital og sånn. I balansen. Er dere med på den? Og så ser dere at dette gir også innmari god oversikt over utbytte og endring i egenkapital. Da. Så du må liksom innom, må i hvert fall gjøre den her, men du trenger altså ikke sette opp noen resultatoppstilling. Ja. Ja, annen egenkapital, ja. Står det at det kommer 742,4 lenger opp, da hvis du går på... Ja, skal vi se, kanskje det feil, Nei, årsresultat 7241, ja. Ja, det det her. Hvor det står den det? 7... Og her oppe? Nei, det har vi sikkert samme forklaringer som sist, at det på en måte består av... Jeg tror noen av dere hadde dette med tidlig en gang også. Og det er på en måte at man tar kolonne... Hva var det man gjorde da? Ja, jeg skal finne ut av den altså, men jeg tror det at... Jo, hvis du tar... Nei, jo... Ja, det er dem der du lurer på. Mm. Ja, men skal vi se... Jeg tror... Vi må se eliminering nummer 2, hva er det for noe? Jeg skal se på den i pausa, den der. Vi skal ta den... Skal få svar... Nei, det er det jo ikke da. Den var jo... Avskrivning merverdia, det var jo 300 pluss... Ja, vet du, jo, 726, var det? Nei, 742,4.
Ja, hvis du tar den pluss den pluss den, kan få det 826,4 minus 84. Hvis du tar de tre her, summen av de tre der, da får du 826,4 minus 84, er det 742? Ja. Ja, det er ingen... Stemmer det? Ja. Ja. Altså, den, hvis du tar summen av de tre der, dette er avskrivning, dette er uselskatt på avskrivning, og dette er avskrivning goodwill. Men... Å ja, ok, da skjønner jeg. Mm. Nei, det de gjør er på en måte de tar resultateffekten på hvert enkelt element. Altså hvis du ser her, så er det avskrivning, goodwill, avskrivning driftsmiddel, minus skatteeffekten på avskrivning medverdi. Og så du kan si at resultateffekten av de tre er netto 742. Men egentlig, ser du at egentlig det, du finner igjen alle tall der oppe i resultatfordelingen min da. Skjønner jeg? Dette er den. Den har du tatt i en kolonne. Eliminering 1 er selve konsolideringen av medverdianalysen og få inn de tallene. Og nummer 2, du ser at det er avskrivning på medverdia, den tok vi. Og så er det urealisert gevinst, salg 2013. Den har jo vi her. Det er summen av dem to. Sant? Gevinsten der. Og så har du vel ikke mer, og så avsatt utbytte og fordeling på majoritet. Så det, altså det er akkurat samme som I gjør som de gjør. Metoden må dere bare lære, den metoden dere synes er best selv, altså. Det, fordelen med den her, det at du hele tiden pluss minus, og du vet at ting stemmer. Gjør du en feil her, så får du likevel balansen til å gå opp. For at du gjør både pluss og minus. Ja. Så det kan gå til at du har feil tall, men hvis du kjører pluss og minus, så er det i hvert fall hele tiden i balanse. Selv om det er feil tall. Men du har jo da alltid en kontroll i en sånn en. Og en medverdianalysen er jo relativt fort gjort å sette opp da. Hvis du bare har oversikt over tallene. Men det her er jo en ganske enkel analyse altså. Hvor det nå? Det er fortsatt, og det er eliminering. Ja, ok, eliminering. Ja, her du tenker på? Ja, 2300. 2300, opptjent innkapital. Det er jo da, altså hvis du går her. Her ligger den. Ja. Sånn, det er den der som er opptjent, det er på det tidspunktet da, unnskyld, på det tidspunktet. For du kan si at du erstatter jo noen datter da, eller investeringer med datter, og den har du på en måte kjøpt da. De ligger jo i den verdien du har betalt. Ja, må ut, ja. Mens i min metode så slipper jeg på en måte å gjøre det da, for at jeg tar jo bare og si at de tar IB-en, andelen kapital IB, på 5000 i holdingen, og så plutselig på årets resultat på 72, så får de 12241 der da. Ja, det er forskjellige måter å gjøre det på. Her må det... Bare lære sine å gjøre, og det... Jeg må jo bare si det at hvis dere får dårlig med tid og alt sånn, så hjelper det på en måte å sette opp, her har jeg ikke snakket om resultatet, men i balansen, så i hvert fall sette opp da en balanse, sette aksjer i D er lik 0, sette aksjekapital er lik aksjer i mor, så har du i hvert fall en par poster. Så er du plutselig på en D kanskje på en oppgave, i stedet for at det er helt 0, helt blankt altså.
Men ok, da har du i hvert fall en utvidet forklaring der, i henhold til min metode da. Men du må gjerne bruke den metoden her oppe. Fordelen med den at du er på pluss og minus hele tiden. Men her er så få element, få moment, at det er ganske lett også å sette opp. For eksempel, du kan jo goodwill, vet du, det er goodwill ved kjøp minus årets avkastning på goodwill. Gi 21,06 for eksempel. Ja. Ja, men ja, den resultatfördelningen menar jag då är du inn, då har du något av tall och förhållande till uansett, du har fått det något, du har visst, du kan se si vad resultatet är. Och I syns ju att den är ganska enkel att genomföra. Här har du tre moment och det är relativt fort gjort att sätta upp. Du har mervärde, goodwill och intern vinst. Och visst då blir bättre med att sätta balanser så får du inte fler. Du får inte sånt som uppgave inlämningsuppgave nummer 4, hvor du har en haug med moment. Men då skulle du heller inte beregna balansen, skulle bara beregna en kapital. Minoriteten resultatet minoriteten bara skulle beregna. Så visst det får många moment så får du inte balanser på sätt. Det var den oppgaven. Jeg tenkte bare før vi tar pause nå, skal ta. Før vi tar pause, skal vi se på aksjeoppgaven her. Det som står en dag er våren 2014. Jeg tenkte vi skal presentere hele oppgavesettet, men bare se på en aksjeoppgave her. Altså av og til i sånne aksjeoppgaver, eller i sånne skatteoppgaver, så får, kan du, altså, kan, her står det tilleggsopplysning om omløse aksjer vurdert etter regnskapsloven paragraf 5-8. Kostpris på aksjene 3,70. For disse aksjene er det mottatt og inntektsført 60 utbytte. Altså her, den opplysningen her, det gjør jo at du må gå i balansen her og se at de har inntektsført etter 5,8, 50,000. Altså en permanent forskjell på 50,000, for de har inntektsført 420 etter 5,8. Det vil si at det er en permanent forskjell, en skattefri inntekt her på 70 som ligger i resultatet, på 50 som ligger i resultatet. Her står det også at fra disse aksjene er det inntektsført 60 utbytte, som er en permanent forskjell, men kan godt hende at dere også til eksamen kan for eksempel få et resultatoppstilling, hvor det står oppe i resultatet mot at utbytte 60. Eller at det for eksempel står verdiregulering i henhold til paragraf 5-8, 50. Så bare være obs på, det kan være tilfeller der dere kanskje må opp i resultatet og lese av informasjon fra resultatet, for å lese ut de permanente forskjellene. Når det gjelder bom i fjor, bare en liten ting før å pause. Når det gjelder bom i fjor her, så er det en unødvendig opplysning. Det er en dobbelt opplysning. Ser dere den? Bom i fjor, så er det en dobbelt opplysning. Det strengt tatt, så er den informasjonen der, punkt 6, som er tatt ut. Dere ser den av balansen i stedet. Så kan dere lure på i pausa hvordan ni ser det. For jeg mener at moment 6 skulle vært tatt ut av oppgaven. Dere finner igjen i balansen. Da får dere god lunsj, har dere litt av nøtt å tenke på.